Jeg klarer det ikke. Jeg har ikke jobb. Jeg mister kontakten. Jeg er på villspor. Vennene mine forsvinner. Livet mitt er ikke på stell. Hva er neste steg? Har jeg en fremtid? Hva om jeg blir ensom? Hva gjør jeg nå? Hva skal jeg ha videre? Ingen vil jobbe med meg. Hvordan skal jeg finne en jobb? Jeg trenger veiledning. Hei. Har du hørt om UiA Alumni? Som medlem av UiA Alumni får du også mange gode fordeler. Vi hjelper deg å knytte smarte kontakter, du får nyttig karriereveiledning, gode rabatter og tilgang på fagstoff. Det var UiA Alumni. Men går det bra med det? Ja, det går bra.